unnskyld for at jeg bare stormer inn, men jeg hadde et forferdelig mareritt. Det var liksom en trist, fastbundet drage. Men den var så vakker. En slags... Den var hvit med toner og... Gull og blått. Hvordan visste du det, Naida? Fordi jeg har sett den. Alle dragene har oppført seg så rart siden en av dem ble fanget av en ond alv. Burde vi være redde? Dra hjem til skogen, dere alver, og lek med plantene deres. Drager er kun for oss hekser. Nei, jeg kan ikke takle ikke så søt. Sammen med magien og det godes glød vil vennskapet redde drager i nød. For deg, for oss, for Elvendale. Vi kommer til å være den kuleste gjengen. Nå gjør vi dette! Hvor starter vi? Så søt at dere tror dere har kjent.